Etter å ha sendt Norges 7 siste proffer ut i syklingens 2 øverste divisjoner, står et forsterket Team Joker klar til en ny sesong, hvor rytterne får mange muligheter til å vise seg frem der det gjelder. Jeg satt meg ganske klare mål, og gjennom sesongen og presterer jeg de i hovedmålene mine, så håper jeg at det kan holde til et gjennombrudd som gjør meg proff. Ritt som Tour of Norway står selvfølgelig sentralt, men et av de viktigste rittene i vårsesongen finner vi i det nordvestre Frankrike. Når man ser for eksempel på Tour de Bretagne i fjor, ble det første 11 rutter i sammendragen ble proff året etter, eller var allerede proff. Så det er en uhyre viktig kløp for oss. Vår program kommer til å bidra veldig godt for å gjøre det bra i de løpet i Norge. Blant de 3 nye rytterne på laget finner vi fjorårets komet Odd Christian Eiking. Hans prestasjon under U23-VM, hvor han hjalp Sondre Holstenger frem til bronse, sitter friskt i minnet. Jeg har aldri syklet på et så høyt nivå, egentlig. Da. Så det var en god opplevelse for meg å vite og få bekreftet at jeg kan sitte med de beste i 23-klassen. Mange av dere har blitt proff nå, så det viser at jeg har muligheten en gang. Faktisk har 9 av de første 15 rytterne, samt de 4 som fylte ut plassene bak Eiking, skrevet kontrakt som har sikret billetten inn i profflivet. Team Joker har med andre ord en spennende sesong å se frem imot. I tillegg har de sikret seg Jo Krokstad Ringheim, som kan vise seg å bli et viktig kort. Naturligvis når du får inn en spurter, så de som har glemt å spurte litt, så tenker på det også. Så det er ikke bare Jo, det dreier seg om i spurtene. Første år vi hadde Kristoffer Skjerping, han kjørte mange toppresultater, så fikk sesongen ødelagt i fjor. Litt sykdom, skade og sånne ting kom aldri helt i gang. Nå har Kristoffer gått i gang igjen. Så vi sitter rimelig bra der. Vi er ikke så stort lag, vi har 10 ruttere, men vi kan starte i hvert løp vi kjører med ambisjoner om å gjøre det bra, og det er viktig. Og per i dag ser det bra ut. Jeg pleier alltid å være, skal ikke si pessimistisk, men man må være realistisk, og vi har ikke kjørt løp enda. Men fra hva jeg ser her nå, kan det virke at vi kommer oss en hakk opp fra hva vi har gjort de siste 2-3 år. Og så vi gleder oss til løpene.